podcast 3 om ubetinget kjærlighet. I våre podcaster ser vi på terapi i lys av eventyr, et case, og eventyrpsykologi. Og denne gangen tar vi utgangspunkt i et av Regine Normans vakreste eventyr. Det handler om et barns ubetinget kjærlighet til sin far. Det handler også om foreldres krav til at barn skal følge de beskjeder de får. I tillegg handler det om at hjelpsomhet lønner seg, og at en ubegrenset tillit til at umulige oppgaver lar seg løse med pågangsmot og kjærlighet. I terapirommet fikk dette eventyret stor relevans for Lars. Beate, kan ikke du si litt mer om Regine Normann? Det kan jeg. Regine kom fra Bø i Vesterålen. Hun møste tidlig far sin og vokste opp hos onkelen. Hun er nok mest kjent for de to eventyrsamlingene, Eventyr og Nye Eventyr, som kom på 1920-tallet. De ble samlet i en bok og kalt for Ringelihorn i 1967 og utgitt av Bokklubbens barn. Da prinsesse Märtha Louise skulle begynne arbeidet med å samle eventyr til Eventyr fra jordas hjerte, så ble Regine Normann sitt eventyr Prinsessa som gikk til jordas hjerte, det aller første eventyret i boka. Hun Regine skriver jo kunsteventyr, og disse eventyrene foredla hun gjennom å fortelle dem til det hun kalte for guttene sine på Deichmanske biblioteket i Oslo. Det var elever hun hadde på skolen, og deres fedre og bestefedre. For hun Regine, hun flytta nemlig til Oslo for å bli lærer. Og eventyrene hennes, de er å regne til å være på høyden med H.C. Andersen sine eventyr. Men du, før vi går inn i eventyret, kan ikke du, Margrethe, fortelle litt om han Lars? Ja, det kan jeg godt. Han Lars, han var elev i 7. trinn. Han hadde kort lunte, stadig var han i trøbbel. Enten så var han litt sånn hyperaktiv, eller så var han det som heter hypoaktiv, altså han var ganske passiv og initiativløs og sånne ting, så hadde han lav konsentrasjon og kunne ha lav utholdenhet. Han bodde hos mor til han var 3 år, og etter det så bodde han hos far. Mor, hun forlot han, hun var rusavhengig, og har hatt minimal kontakt siden. Så mor, hun velte rusen framfor Lars. Han, på sin side, han ventet på mor og morskjærligheten. Han har satt henne på en pidestall, og han er helt sikker på at hun er snill og vil komme til slutt og gi han den morskjærligheten han trenger. Faren, han er motsatt til mor heldigvis. Han er stødig og stabil, og etter hver time putter han nøkkelen til skrinet med det materielle han Lars bruker i terapitimene ned i lommeboka si. Og han putter den i lomma på jakka si som er nært hjertet. Og så klapper han på lomma og sier han her ligger nøkkelen trygt og godt. Og han far, han har ubetinget kjærlighet til Lars, men han snakker ikke om det som er vanskelig. Ja, mor er ikke et tema hjemme hos far og Lars. Så er det en annen viktig person i Lars sitt liv, og det er lærer Magda. Hun er svært klok og raus som lærer. Hun henter fram det Lars sin styrke, og hun viser ubetinget kjærlighet til sine elever. Og etter at han Lars har hørt eventyret om prinsessa som gikk til jordas hjerte, så kom han litt mer på glid i terapisamtalene. Og fordi at han identifiserte seg med eventyret, han ble opptatt av mors avvisning og svik. Og på samme måte som faren til prinsessa, altså kongen, sviktet henne. Og den urealistiske drømmen om ubetinget kjærlighet fra mor kom
tydelig fram et eventyrfortelling om prinsessa som gikk til jordas hjerte. Så Beate, kan ikke du fortelle mer om dette? Ja, det minner meg på at Lars sin reaksjon da kongen jagde bort prinsessa. Han syntes det var veldig urettferdig at kongen jagde henne vekk, for hun var jo bare et barn, og barn pleier å leke, sa han. Og de ble en åpning for å se at mora hadde vært urimelig med han. Men Beate, nå blir jeg litt nysgjerrig når du sier dette. Kan ikke du bare fortelle eventyret? Ja, det kan jeg. Prinsessa som gikk til jordas hjerte. Det var en gang en konge som var så rik og mektig at maken hans ikke fantes i hele den vide verden. Dronninga hans var død, og sønner hadde han ikke, men han hadde ei datter som han elsket høyere enn sin egen øyenstein. Men årene skrei, og alderdommen meldte sin komme. Kongen var ikke så mjuk og lettvint som før, og hår og skjegg tok til å gråne. Og da ble han grepet av et stort mismot, og gleden ved livet var som blåst ut av sinnet hans. Hele hoffet måtte kle seg i svart, og prinsessa som før hadde vært munter og leken og flagret rundt som en annen sommerfugl til glede for alle, hun ble stille og glemte å le. Hele dagen lista hun seg om på tipptå, om kvelden satt hun med handa under kinnet uten å snakke og uten å smake hverken vått eller tøtt. For sånn satt jo kongen, faren hennes. Men så, en dag, når kongen var borte, så kom det noen venninner på besøk til prinsessa. Og prinsessa, hun tok vel imot fremmefolket sitt. Det ble laget i stand en stor fest, og de spiste og drakk, og lo og mora seg, så det var en lyst å se og høre på. Og kongsdattera glemte alldeles at hun plikta å dele sin fars mismot over alderdommen som kom så altfor tidlig til menneskene. Da leken var på det gjeveste, så kom kongen hjem. «Er det på denne måten du tar del i din fars store bedrøvelse?» brølte han. «Ikke før jeg er ute av huset, så fyller du det med latter og moro, så det kan høres på lang lei, og jeg må skamme meg over det barnet jeg selv har fostret opp.» Og prinsessa, hun kastet seg på kne framfor kongen, grep hans høyre hånd mellom begge sine og la sitt kinn mot det. «Tilgi meg, far, jeg skal aldri gjøre det mer», sa hun, og hikste og gråt. Men kongen gjorde seg hard og sleit handa si fri. «Jeg vil ikke være far din, og du får ikke være datteren min», sa han. Og så jagde han prinsessa ut av slottet, og låste selv døra i lås etter henne, og forbøy hoffolket og slipp henne inn om hun kom og banket på. Ute var det isende kaldt og mørkt, og der sto den stakkars prinsessa kledd i kniplinger og flor, og med tynne små selskapssko på føttene. Ingen hadde henne å søke ly hos, når hennes egen far ikke ville vette av, og hun ønsket at hun måtte få dø der hun sto. Akkurat da rørte ei hand lett ved de bare skuldrene hennes, og ved siden av sto en blåkledd gutt med ei tent løkt i den andre handa. «God dag», sa han. «Jeg skulle helse fra mor mi huldredronninga og spørre om du ville gjøre henne den glede å komme og være hos oss i natt», sa han. «Er det langt å gå?» spurte prinsessa. «Nei da, det er bare rundt hjørnet og skrett til, så er vi der», sa den blå gutten, og tok over handa og ledde henne langs med slottsmuren. Da de dreide rundt hjørnet, lå det et stort hus bare noen få skrett fra slottet. Det var tente lys overalt. På hver side av inngangsdøra flamma det veldige tyrifakler og kasta rødlige lysskjær over husveggen. «Det huset ligger ikke der om natta», ropte prinsessa, og undret seg svært over det hun så med sine egne øyne, og likevel ikke kunne fatte eller forstå. «Det ligger der, og vi er der, og vi ser dere, men dere ser ikke oss», sa gutten, og gikk med og forbi vakta, til trappa og inn i hallen. Og i høysetet, der satt huldredronninga, og hadde gullkrona på hauet, og kjolen hennes, den var blåere enn himmelens blåeste blåne.
og overdrysset av gyldne stjerner. Gutten slapp prinsessas i hand, og hun nedde dypt for dronninga. «Kom nå og sett deg her på skammelen ved siden av føttene mine, og fortell meg hvorfor du gråt så høyt at jeg hører det helt hit», sa huldronninga. «Fornærmet faren min, kongen, med min tankeløse lettsinn, og han vil ikke være faren min, og jeg får ikke være hans barn», jamret hun. «Og han har jaget meg ut av slottet og sagt at jeg aldri får komme tilbake til han.» Så støttet hun hodet sett mot dronningas kne, og gråt så kjolen hennes ble helt våt. Huldronninga strøk henne forsiktig over håret, og bøy en av tjenerne og hente en styrkende strikk, for prinsessa skalv og hakka tenner så neffer var hun. Da drekken hadde verska, sa huldronninga. «Jeg var venn med mora di, og hun tok deg ofte med til meg inn i hallen. Og da hun lå der og skulle dø, ba hun meg å huske på våre vennskap, og holde en beskyttende hand over deg om du skulle komme i nød og trenge hjelp av en som hadde stått hun nær. Nå er du i nød, og jeg kan hjelpe deg, men det beror på deg selv om du har mot å gjøre det jeg sier.» «Bare prøv meg», sa prinsessa. «Det finnes ikke noe så vanskelig at jeg ikke vil gjøre det, bare han far vil bli god venn med meg igjen.» Da sa huldronninga. «Ved jordas hjerte vekste en blomst. Innvendig er den rød som blod, og utvendig er den gul som ei sol. Den blomsten skal du plukke og koke te på og gi kongen å drikke, så slipp mismotet han, og han blir glad og tilfreds med livet, og han tar deg til sitt barn igjen.» Prinsessa hoppet opp av skammelen og sa, «Hvor er jordas hjerte, og kan jeg gå dit nå med det samme?» Hun var ferdig til å legge i vei etter blomsten med en eneste gang. «Nei, nei, vent nå litt», sa huldronninga. «Først må du ned til de underjordiske, og så må du bli venner med dem. Og derfor skal du gjennom dvergheimen. Siden skal du gjennom både ild og vann. Og så kommer du til det skinnende berget, og inni det berget ligger jordas hjerte. Du kjenner det på slagene, for det banker i takt med ditt eget hjerte.» Og så tok guldronninga en liten gullrein av den lille venstre pekefingeren og ga henne. «Se her, ta den. Og er du i gang noen gang i villrede om veien du skal velge, så ser du gjennom ringen. Og vet du hva? Hvis du noen ganger kommer i så stor nød at du ikke vet å fri deg selv, så tenker du på meg og bryter ringen midt i to.» Prinsessa takket og tredde ringen inn på halskjedet sitt, og så ba hun farvel. Den blå gutten tok løkta, åpnet en luka i gulvet og gikk framfor henne ned den bratte trappa med over 100 trinn. Til slutt, i en av trappa, kom de til en dør som gutten åpnet. «Lenger har ikke jeg lov å bli med deg», sa han, og skjøv henne lempelig gjennom åpninga og lukka døra i lås. Der sto prinsessa skilt fra den verden hun kjente. Framfor hun lå i vakker bygd med store gårder og frodige åkra og enger rundt et langt smalt vann. Flokka av velfødd buskap beita på grønne enger. Og høye skogkledde fjell kretser bygda inn på alle kanter. Det var sol på himmelen og dagslys som opp på jorda. Og det røyka skorsteinspipen hele bygda over. Men det var ikke et menneske å se så langt øyet rakk. Uvi sto og grunnet på hva slags gård hun skulle velge, men så husket hun på ringen, og det huldronninga hadde sagt. Hun tok og holdt den framfor høyre øye, og langt der borte skimta hun møna et rødmalt hus mellom blomstrende epletre. En smal fotsti kringla seg over enga fram til huset, og den valgte hun. Da hun nådde dit, der alle krøttere gikk og gnagde, hørte hun et sånt sårt belg fra en kolsvart stut som sto der med den ene framfoten fastklemt i en sprekk i en gammel trestubb. Prinsessa sprang bort til den og halte av rekka og brøt til hun fikk foten fri. «Nå hjalp du meg i min store nød, og jeg skal gi deg et godt råd til takk for hva du gjorde for meg», sa stuten. «Når du nå kommer til gården du er på vei til,
tar kjæringa vel imot deg og ber deg sette seg ned og spise sammen med dem selv. Du kan fint spise all maten, bare du tar deg i vare for å komme nær den blå flekken som er midt i alt de legger framfor deg. For spiser du av det som er mersket med det, den blå flekken, blir du til en underjording og glemmer far din og blomsten du er ute for å hente. Hvor snill du er som advarer meg, før det for sent sa prinsessa, og strøk stuten kjærlig over kjakan og skyndet seg videre. Og mens hun hastet i vei, fikk hun se en flagrende, fager sommerfugl som hang fast etter den ene vengen i et spindelvev en edderkopp hadde spunnet mellom blomstrene på enga. «Vent, vent! Ikke rør deg! Skal jeg komme og hjelpe deg?» sa prinsessa. Hun trådde bort til den og løste varsomt vengen løs fra vevet. «Åh, nå fridde du meg fra døden», sa sommerfuglen. «Jeg skal betale deg med et godt råd. Når du kommer frem til gården, du er på vei til, så vil kjæringa gi deg mat. Etter at hun har gi deg mat, så vil hun legge frem tre kjoler. En fager blå, en spraglet som vengene mine, og en fatterslig grå. Ta ikke den blå, for da blir du tvungen til å gå tilbake dit du kommer ifra. Ta ikke den spraglåte, for så blir du til en underjording og må gifte deg med sønnen hennes. Men ta den grå, for i den kjolen kan du vandre trygt både her og i dvergheimen. Hvor snill du er som forteller meg dette, sa prinsessa, og sette sommerfuglen forsiktig fra seg på en nype tornkvist. Da hadde gått en bitte til, suste en rødstrube, jaget en hauk forbi hauet hennes. Prinsessa slo etter hauken, så den ble skremt og ga opp og få tak i bytte. «Åh, nå frelste du meg fra døden», sa rødstrupen, «og til lønn skal du få dette strået jeg bærer i nebbet mitt. Når du står framfor dvergheimen, og ingen vil slippe deg inn, så stekk du ut strået inn i nøkkelholdet, og porten spreng opp helt av seg selv. Og du kjære fugl, hvordan skal jeg få fulltak av deg for gaven du gir meg?» sa prinsessa og kyssa rødstrupen på nebbet og gikk videre til hun kom til huset mellom epletreene. På bislagstrappa lå ei snykkvit katta og slekka seg. Den gløtta på under halvlukka øyenlokk da prinsessa gikk forbi den. Inne på kjøkkenet romsterte ei stuttvokst kjæring og hadde det travelt med å bære fram middagsmaten for folket sitt, som hadde benka seg til bordet. For prinsessens øye så det ut å være snille og greie folk, men ansiktstrekkene var gammelmodige, og huden vissen og grå på alle sammen. Hun helste god dag og signe maten og ble stående innenfor dørstokken som en annen fattig jente. «Du får vær så god å sette deg bort og ete i lag også», sa kjæringa, og gjorde plass for henne på benken ved siden av en som skulle forestille å være ung. Prinsessa lot seg ikke be to ganger. Hun hadde ikke smakt maten siden den ulykksalige festen som var skyldig at hun nå vanket hjemløs om i underverden, og tarmene hennes skreik av sult. De hadde spekkkjøtt og flatbrød og helgrunns melkevelling til middag, og kjæringer var rikelig med kjøtt og brød på brekken hennes. Men hver eneste kjøttflis og hver eneste flatbrødbette hadde en blå flekk midt i. Hun skar og brøt utenom det blå og spiste av vellingen det hun torte uten å komme bort til det blå og takka for maten. Da folkene var gått ut, spurte kjæringa hva slags ærend hun for i. «Ja, jeg skal nå liksom til jordas hjerte etter helsebod for faren min», svarte prinsessa, og talte om det hun hadde forbrøtt seg på og det som hun hadde å sone. Da hun hadde snakket ferdig, åpnet kjæringa et kråskap og tok fram tre kjoler. En fager blå, en spraglatt, som en sommerfull venge, og en fatterslig grå, og ba hun velge seg en kjole til ferden. For det hun hadde på seg, det dugde lite til det som forestod av klatring og klyving i stein og uring i dvergheimen. Prinsessa la handa på den grå. «Skal jeg ha en annen kjole enn den jeg har på meg, så får det bli denne her», sa hun. «Nå valgte du med forstand, men slett ikke etter mitt hjerte», sa kjæringa. «For jeg ville at du skulle latt deg lokke av den spraglåte, så hadde jeg fått beholdt deg her hos meg, og du skulle ha fått gifta deg med sønnen min», sa kjæringa,
og hjalp henne på med kjol. Sia gikk kjerringa med henne til de kom til den bratte fjellveggen. Det var ikke skimt av ei dør å si. Men en ørlit liten åpning så stort som et nøkkelhull var det i Bergen snø mannshode fra bakken de stod på. Jeg må skjelles fra deg her, sa kjerringa. Og fær du forbi huset mitt på tilbakeveien, så ser du innom, sånn at jeg kan få høre hvordan det har gått med deg, om du har fått tak i blomsten. Så ba hun farvel og rusla tilbake over engen. Og prinsessa tok strået rødstrupen av Diedo, tøyde seg så langt hun kunne og stakk det inn i hullet i bergveggen. Og i det samme sprang fjellporten opp med et smell. Og prinsessa glante inn i ei svær hula, uten dag og uten sol. Det gufsa kaldt imot henne da hun gikk inn i fjellet, og porten lukka seg etter henne der hun sto i stummende mørke. Men så tok hun ringen til huldredronninga, klemte den mot øyet og stirra. Da hun hadde stirra ei stund, skimta hun en smal, ufremkommelig fotsti langs et åpent svelg. Hun hadde ikke noe valg. Ville hun framover, fikk hun følge den, og modig tok hun fatt på vandringa langs svelget. Snart stilte hun på to, snart krøp hun på fire og klorte seg fast til berget med fingre og tær. Og mer enn en gang var hun frista til å bryte ringen i stykker for å tilkalle hjelp. Men hun gjorde det ikke. Utrettelig sleit hun seg fram gjennom det klamme mørket og all tomheten, og langt om lenge hørte hun drønn av hammerslag, og øynene spredte et bluss langt inn i fjellet. Hun gikk etter lysninga fra en av dem, og kom til en liten mann. Han holdt på å hakke løs knudrete sølvklumper fra bergveggen, og ga seg snau tid til å svare da hun helste god dag og signe arbeidet. «Kan du si meg hvor jeg skal gå for å komme til jordas hjerte?» spurte prinsessa. «Nei, det får du spørre kongen om. Han er inne i den store hallen, glefsa dvergen, og hugga og hakka så sølvklumpene føk rundt om henne.» Kongen satt i en armstol hogd av en eneste svær gullklump, og rundt han vrimla det av dverger som tømte svære poser med gull og dyrebare steiner i åpne kister og kar. Det funkla og tindra og brant fra alle veggene og tak, og hvor hun snudde og vendte seg så glansen skar i øynene. «Kom hit, du menneskeunge, som ubedda trengte deg inn i dvergheimen, og si meg hva du vil her!» ropte kongen. Dvergene gjorde plass for henne, og slapp fram, og erbød og bøyde hun seg og helste på dvergkongen, slik kongene på jorda skulle helses på. «Jeg kommer, store konge, for å spørre deg om veien til jordas hjerte. Kongen, faren min, er aldeles neffer av mismot over at jordlivet varer så kort, og jeg skal dit og plukke en legeurt og kan gjøre han glad igjen.» «Hvem var det som uten min viten åpna fjellet for deg?» spurte kongen. «Det gjorde dette lille strået jeg holder i handen min. Røstrupen ga det til meg, og vil du ha det, kan du gjerne få det», sa hun, og la strået i handen hans. Da ble dvergkongen glad. «Fordi du gjorde dette, og godvillig ga meg strået som åpla alle Bergens skjulte skatter, skal jeg gi deg et sjal ild ikke bit på, så du kan komme deg dit, for du må gjennom flammene.» Og så reiste han seg og gikk i lammo til de kom til en sterk lysning av flammenes ild. Prinsessa kledde på seg sjalet ifra hode til fot, og da hun hadde gjort det, så skjøv han henne inn i flammehavet. Ilden brøt og brant, men sjalet var som is. Hun var glad da hun kom ut av ilden. Fra den ble stort lenger, så hadde hun frosset sykdom på seg. Hun vrengte sjalet av seg, sto en stund og varma seg og hørte på duren fra alt vannet hun nå skulle over. Bro var det ikke, og båt var det ikke, og råløs kasta prinsessa seg ned på den svale jordstimla mellom ilden og vannet, og tok til å gråte. Mens hun lå der, forlatt av alle, strømma det en kraft fra jorda inn i brystet på henne, og hun kjente hjerteslag som banka i takt med hennes egen. Hun var ikke alene, og styrka reiste hun seg, tok ringen og gløtta på den. Langt borte ved den bratte skredden lå en liten båt i ly av noen steiner. Hun tok løkka, festa det og satte seg opp i båten og lot det stå til ned i sluket. Hva mer som hendte, visste hun ikke, for hun kom til sans og samling, bukka båten fredelig inne ved et himmelhøyt berg, klart som det klareste glass.
Ut fra berget strålte en lysglans sterkere enn det klareste solskinn og helligere enn utallige regnbuer. Og slagene fra jordas hjerte klang lytt i stillheten. Andektig steg hun ut av båten og gikk inn i fjellet til hjertet som lå der og banka og banka uten stans. Og rundt det vokste blomsten hun var gått for å plukke. Da hun kom ut igjen, var båten borte. Hun så etter den gjennom ringen, men den var ikke å se noen sten ifra. Og der sto hun, på berget, omfløttet alle kanter, midt ut i et endeløst stort hav. Nå skrek hun inni seg på hulledronninga og brøt ringen. Og med det samme sto den blå gutten der. Du trenger ikke være redd for ikke å komme hjem til far din, sa han. Kryp inn i falkehammen i lammet med. Den er stor nok til å romme oss begge. Og prinsessa gjorde som han sa, og gutten festet hammen om dem, og sammen fløy de opp mot Guds klare sol. Og kongen, han sto ved stranda og grubla, og sørga og spurte fugler og fisker og de brusende bølgene om de hadde sett noe til dattera hans, som han så hjerteløst hadde jaget vekk fra hjemmet. Da suste en falk gjennom himmelblået, dalte og sette seg ved siden av han, og ut av hammen kom prinsessa og den blå gutten. «Å, pappa, jeg var ved jordas hjerte og plukket legeur til deg. Nå må du få lov til å la meg gå inn og koke te på den.» Når du drekker den teen, så blir du ung i hjertet og glad ved livet, akkurat sånn som du var før alderdommen kom og kastet mismot over deg. Det gikk som hulledronninga hadde sagt. Ikke før hadde kongen drukket teen, så fikk han livsmotet sitt tilbake. Og det var ingen ende på hans takknemlighet mot dattera som hadde hentet urten. Men prinsessa hun gikk og sturte og ville hverken spise eller drikke. Hun tenkte på den blå gutten og syntes ikke at livet hadde noe verdi uten å være i laget han. Og en dag hun møtte han i hagen, spurte om hva de skulle gjøre sånn at de kunne være i lag bestandig. Du skal skjære deg i lillefingeren og dryppe 3 dropper blod på panna mi, så blir jeg et synlig menneske som du. Og prinsessa, hun var ikke sen med å gjøre det han sa. Siden så gikk de til kongen, og det var ikke nei i hans munn da de ville ha hverandre. Det ble brygget og bakt og slottet gjenlød av jubel og sang den dagen prinsessa sto brud med den gutten. Og snipp, snapp, snute, så var det eventyret ute. Å, Beate, dette var et kjempefint eventyr. Ja, det er jo ofte sånn da at barn, de i en viss alder har litt sånn magiske tanker. Og i eventyret så får prinsessa en ring til å hjelpe seg med. Hun hadde i tillegg et åpent hjerte til å hjelpe andre, og det var hjelpsomt for henne tilbake. Så Lars, han hadde bare dagdrømmene sine om hvor fint det skulle bli når han møtte mor og fikk morskjærligheten fra henne. Det har du rett i. Men Margrethe, kan du si noe mer om hva eventyret prinsessa som gikk til jordas hjerte og Lars si fortelling har til felles relatert til eventyrpsykologien? Ja, det kan jeg godt si litt om. Og ifølge Jung da, så er tilknytning en medfødt arketyp og en beredskap som aktiveres i samspillet mellom barn og omsorgspersoner. Og som arketyp er tilknytning grunnleggende for at barnet skal kunne forholde seg både til andre senere i livet og være alene uten at det blir for truende. Så Lars' mor, hun var rusavhengig og satte rusen framfor barnet sitt. Og hennes ustabilitet gjorde at Lars utviklet en relasjonell utrygghet og en indre uro. Han utviklet beredskap på avvisning, og det ble et negativt mønster og en selvoppfyllende profeti for Lars, men ikke i relasjon til faren og ikke i relasjon til lærer Magda. Du, det der får meg til å se enda en likhet. Både prinsessa og han Lars hadde gode hjelpere.
prinsessa, hun hadde alvedronninga og den blåkledde gutten. Og han Lars, han hadde pappaen sin og lærer Magda. Sånn er det vel. Vi trenger alle noen gode hjelpere når det røyner på i livet. Prinsessa fikk også det gode rådet om å legge hodet mot marska når hun følte seg ensom. Da ville hun høre jordas hjerte slå i takt med sitt eget. Dette viser vel en tillit til naturen, og at om vi lytter til den, vil vi finne håp, trøst og balanse. Han Lars la nøkkelen til terapiskrinet sitt i pappa sine hender, som er et tilsvarende bilde på tillit. Men du, Margrethe, hvordan utvikles betingelsesløshet i kjærlighet? Ja, for å si litt om dette, så velger vi et eksempel fra boka Den lille prinsen. Og eksempelet vi vil vise til handler om relasjonen mellom den lille prinsen og reven. Og den lille prinsen havner på planeten Jorda fra en asteroide og møter reven helt tilfeldig. Den lille prinsen, han vil gjerne leke med reven. Det vil reven gjerne også, men ber først om å bli gjort tam. På spørsmålet om hva det betyr å bli gjort tam, svarer reven at det handler om å knytte bånd, noe som vil forandre de to personene fra et tilfeldig møte til de eneste i verden for hverandre. Og da vil de gi hverandre solskin i livet og kjenne igjen hverandres skritt som helt annerledes enn skrittet til alle andre. Og reven forteller at hvis han blir gjort tam, så vil det gylne kornet på åkeren minne han om den lille prinsen, fordi hans hår skinner som gull. Og da vil reven også elske vinden som suser gjennom kornet. Så gjorde den lille prinsen reven tam. Så det å utvikle kjærlighet handler mye godt om å stole på hverandre da? Ja, vår erfaring er at den lille prinsen er en fortelling som alltid påvirker mennesker positivt. Med ulike innfallsvinkler setter boka Den lille prinsen lys på at det viktigste i livet kan vi bare se med hjertet. Og dette er, slik vi ser det, et uttrykk for at det viktigste i verden ser vi med hjertet og følelsene våre. Og gjennom ulike typer relasjoner, fra mer tilfeldig møte til varme og nære, viser boka av et vidt spekter av relasjonelle møter. Den lille prinsen og reven, for eksempel, viser ubetinget kjærlighet i praksis, og hvordan tillit og hengivenhet utvikles. Vi lærer å stole på hverandre og se på hverandre med anerkjennelse og velvilje ved å møte hverandres hjerte. Og det ligger mye omsorg og omtanke i det den lille prinsen og reven gjør. Og de lærer å elske hverandre ubetinget på samme måte som lærer Magda og Lars lærte det samme. De viser nærhet og hengivenhet i sin relasjon. Det er de to eksemplene vi har brukt for å belyse betingelsesløs kjærlighet i praksis. Og sånn Lars elsker sin mor ubetinget. Han lengta at hun skulle si unnskyld for sin avvisning og sine svik, slik at han kunne oppleve morskjærlighet fra henne. Det skjedde ikke. På mange måter var Lars sin ubetinget kjærlighet til mora ensidig, i hvert fall i praksis. Det er mulig at hun også elsket han Lars, men hun visste det ikke i handlinga. Han hadde god grunn til å føle seg avvist av henne. Men Margrethe, kan fenomenet ubetinget kjærlighet også belyses teoretisk? Ja, i eventyret Prinsessa som gikk til jordas hjerte, gikk prinsessa bokstavelig talt gjennom ild og vann på faren sin, og Lars viser også så godt barns ubetinget kjærlighet til sine foreldre nesten uansett. For at ubetinget kjærlighet skal utvikles og vokse i et barn-voksen relasjon, kreves helhjertet innsats, først og fremst fra den voksnes side. Og i en slik relasjon kreves den helhjertet innsatsen fra den voksne, noe som lærer Magda så godt viser. Hun er den ene for så utrolig mange barn. Å få til en god
relasjon til et barn, det er et voksenansvar. Det tror jeg også, Margrethe. Og dette voksenansvaret, det må den voksne alltid bære. Men snipp, snapp, snute, så var eventyrpodkasten ute for denne gang. Og neste gang så skal vi berøre tema skam. Så følg med.